Konrads tankesmie, en blogg som formodentlig skrives av en som heter Konrad, ramser opp navnene på en del personer som han påstår er medskyldige for Breiviks terroraksjoner. Hvis en skal ta forfatteren alvorlig, og det ønsker han vel, dreier det seg om alvorlige beskyldninger. Og han ser åpenbart ikke poenget ved at en økning i polarisering og konfliktnivå som har skjedd over de siste årene, ikke er noen ensidig prosess, men et resultat av en eskalerende tosidig prosess. De medskyldige har skapt en stemning i offentligheten, mener Konrad, som har bidratt til å skape folk som Breivik. Hva med dem som har gjort det til sin hovedoppgave å stigmatisere alle som er islamkritiske? Har ikke disse personene bidratt til å øke konfliktnivået og til å skape en stemning i offentligheten som har bidratt til å skjerpe frontene? Er de medskyldige? Å beskylde de nevnte personer for medvirkning til mord blir for dumt. I tillegg er det komplett uansvarlig og egentlig fullstendig utillatelig.